Hey, og welcome folkens, kom til ny video av meg Rasa Dag. Yes, sir. Riktig, i dag vi tilbake med en unge Barrett Reaction. Han har sluppet to låter i det siste, og vi tenkte hvorfor ikke rappet på den. I dag så rappet på Curler, men det sånn NFT, NFT-bilder på coveren. Før vi starter, gå ned, like og subscribe, få oss i 3K-subs for 2023. Sjekk ut unge Barrett på Instagram, TikTok, og sjekk ut låten her på YouTube og Spotify. Skal vi bare starte? La oss bare starte. 3, 2, 1. Ej, okay. Yeah. Brune krøller, waisten curvy. Øyene som et univers og leppene rosa som Kirby. Jeg har rene intensjoner, but we can get dirty. Finne nye dimensjoner, bare oss to your army. Send meg meldinger og snaps, det ingen mas, baby. Dagen lyser opp når varsel ditt navn, baby. Jeg ikke Dave, men jeg liker det obsessed og klinge. Det finnes bare en av deg i bildet, Finn Willy. Fuck de andre som du prater med, for ingen av de kan behandle deg som jeg kan. Og ja, hvis jeg ikke tar feil, har jeg sett han promotert låt her på TikTok. Og han lagde låta her til kona si. Kona si, ja. Ja, hvis jeg ikke tar feil, så er det det. Kommenter nede hvis jeg tar feil, men det er det jeg tror. Beklager hvis jeg tar feil, unge Barrett. Ikke jeg får være barnslig her, for jeg kan se for meg du bærer mitt barn. For du opptatt så snart. Det veldig søtt da. Det veldig kult da, gjorde det. Baby, vet det klisjé, og si at dette klisjé, men du den jeg vil ha. Best, ta det dypere. Når sjela møter sjela, bare nyter det. Jeg vet du liker det, grenser la oss bryte ned. Ingen sykere, vet vi begge tenker rykere. Slapp av, pust ut, ligg godt og stopp tida. Kan ha luksus, du mamma mia. Gjorde den spinner, hodet mitt spinte frem til du stoppet. Glem hele verden, du min verden som jeg vil utforske. Fuck de andre som du prater med, for ingen av de kan behandle deg som jeg kan. Ikke jeg får være barnslig her, for jeg kan se for meg du bærer mitt barn. For du opptatt så smart og alltid elegant, du gjorde standard nytt tak. Baby, vet det klisjé og si at dette klisjé, men du den jeg vil ha. Kall meg Luffy, jeg kan kalle deg for Scott. De som vet, de vet at det betyr at du min One Piece. Ingenting med dette livet normalt. Historien vår blitt en vakker sang, så hør meg synge ut. Fuck de andre som du prater med, for ingen av de kan behandle deg som jeg kan. Ikke jeg får være barnslig her, for jeg kan se for meg du bærer mitt barn. Du opptatt så smart og alltid elegant. Du gjorde standard nytt tak. Baby, vet det klisjé og si at dette klisjé, men du den jeg vil ha. Hey, stay. Damn! Skal jeg starte? Ja, bare start du. Jeg synes det var veldig fin låt, skal være rundt ærlig. Han hadde bra flow, beat med FD. Det ikke noe jeg kunne hørt på til vanlig, for jeg hører ikke på sånn rolig, romantiske låter. For det var veldig, veldig, veldig søtt av han at han lagde låt til kona si da. Ja. Vær rundt ærlig, bro. Det var det. Og han hadde veldig fine lyrics her og der. Veldig fin låt, veldig bra produsert, veldig bra skrevet, veldig bra beat. Ja, jeg har ikke så mye å si, fordi du sa akkurat det jeg skulle si. Jeg tenker det samme, ja. Mannen. Hæ? De andre gutta er ikke her, men vi alle gutta tenker det samme, 505. Ikke Hussein da. Han har sin egen greie å si. Ja, god damn. Yeah. Han er men, en kar. Han er litt wipe i sangen. Det er noe jeg kunne ha hørt på. Det er noe jeg kunne ha hørt på. Den, sånn, den bassen, så var det gitar på det var. Så hvis jeg skal på en måte bare ligge og se på... Ok, det, jeg pleier aldri å gjøre det, men... Legger og se på taket, og jeg skal høre på låten her. Hva er det du skulle si? Jeg visste, skal vi se det. Men ja, kommenter nede hva dere likte om låten her. Kommenter nede hvilken låt skal være på neste gang. Sjekk ut unge Bauer sin låte. Sjekk ut låten her på Spotify og YouTube. Og jeg får ikke ta vare, piss! Oh,